Hei alle sammen. Nå som vi har forberedt oss med pre-shave og godt barberskum, er turen kommet til selve barberingen. Da bruker vi en såkalt tradisjonell barberhøvel. Den bruker flate blader som er skarpe på begge sider. Tradisjonell barberhøvel er snillere mot huden enn flerbladshøvler, siden det bare er ett blad som glir langs huden, og større klaring i høvelen så den ikke korker seg med krem og smuss. Billigere, siden bladene koster en tiendel av det større merker gjør. Mer miljøvennlig, siden det ikke er noe plast involvert. Bladene kan gå rett i metallgjenvinningen, og høvelen har du hele livet. Er det lett å skjære seg med sånn høvel? Nei. Som du ser er det denne garden som du legger inn til huden, ikke selve barberbladet. Derfor kalles ofte disse for safety razor. Det er lett å bytte barberblad. Ta tak i hver side av hodet på høvelen. Skru av skafta. Ta garden av hodet. Legg på barberblad. Legg garden tilbake og skru på skafta. Det er viktig at garden kommer på med riktig side opp. Du bruker hvert blad ca. 7 barberinger før du bytter det. Høvelen bruker du akkurat som en vanlig barberhøvel. Hold huden stram med den ledige hånda. Dermed får du løftet hårene slik at høvelens jobb blir enklere. La høvelen gli med hårene i korte, lette tak. La vekten i høvelen jobbe. Du trenger ikke presse den hverken innover eller nedover. Høvelen er skarp på begge sider, så for hvert strøk kan du snu den og starte på ny frisk. Deretter dypper du den i vasken og starter forfra. De fleste har hår som vokser nedover til adamseplet, og så er det litt tilfeldig hvilken vei de tar. Kjenn etter med hånda. De fleste bruker høvel med lukka gard, men til de med veldig kraftig skjeggvekst finnes det disse med åpen gard som glir lettere gjennom tett og tjukt skjegg. Bladene finnes i forskjellige varianter, slik at du kan tilpasse høvelen din skjeggvekst. Fra milde og snille blader til de som har mild skjeggvekst, til medium blader til de som har normal skjeggvekst, og aggressive blader til de som har tett skjeggvekst. Billigere, siden du får 45 blader for prisen av 4 av de større merkene. Det var det for denne gang. Neste video skal vi se på hvordan man avslutter barberingen med aftershave.